Hei og velkommen. Dette er noe av det som preget fondene våre i mai. Usikkerhet rundt renteøkning i USA, spent før folkeavstemningen i Storbritannia, og flere fond foran indeks. Ja, det har vært knyttet stor spenning til hva denne damen, Janet Yellen, vil gjøre i de kommende månedene. Som sentralbanksjef i USA har Yellen stor innflytelse over både den amerikanske og den globale økonomien. Mot slutten av måneden indikerte hun at Fed vil sette opp styringsrenten i løpet av et par måneder. Storbritannias forhold til EU er oppe til avstemming i juni, men allerede nå har flere eksperter advart britene mot å melde seg ut av unionen. Organisasjonen for økonomisk samarbeid og utvikling i Europa, OECD, advarer om at den økonomiske veksten i Storbritannia vil falle dersom de melder seg ut. Og det kan få negative konsekvenser også for den globale økonomien. Etter en svært god aprilmåned så fortsetter flere fond å levere bedre avkastning enn sine referanseindekser i mai. Aksjefondene Skagen Global, Skagen Contiki og Skagen Fokus gjorde det alle tre bedre enn sine indekser. Og ser vi på avkastningen hittil i år, ligger både Skagen Vekst og Skagen Fokus foran, mens de andre aksjefondene ligger litt bak. Mai var en god måned også for rentefondene våre. Skagen Kredit fortsetter å slå sin referanseindeks, mens Skagen Tellus havnet litt bak. Hittil i år har Skagen Tellus fortsatt litt å hente inn på referanseindeksen, mens de øvrige rentefondene ligger foran. Så tar vi en rask titt på hvilke selskaper som har bidratt positivt og negativt til avkastningen i måneden. Den amerikanske finansgiganten American International Group var beste bidragsyter til Skagen Global. Selskapet steg blant annet på signalene fra Fed om økte styringsrenter i nær fremtid. Og dessuten har AIG gjennomført positive strategiske endringer som enda ikke fullt er verdsatt av markedet. India er nå verdens raskest voksende økonomi, og landet fremstår derfor svært fristende for utenlandske investorer. Skagen Contikis posisjon i State Bank of India var en svært gunstig investering i mai. Aksjekursen steg først kraftig og falt deretter noe tilbake etter at banken rapporterte lavere inntjening enn forventet. Den verdensledende programvareutvikleren SAP SE er på topplisten til Skagen Vekst i mai. I løpet av måneden inngikk selskapet avtaler med bl.a. Microsoft og Apple, og det vil gi kundene bedre brukervennlighet bl.a. på mobile flater. Eiendomsfondet Skagen M2 fikk god drahjelp av den svenske eiendomsutvikleren D. Carnegie & Co. Selskapet topper listen over bidragsytere i mai, takket være gode tall for første kvartal, og ikke minst det sterke presset i leilighetsmarkedet i Stockholm. Og ventetiden på utleieboliger er nå så lang at Guinness rekordbok vurderer dem, melder BBC. Som en søt avslutning så kan vi nevne den koreanske snacksprodusenten Hi-Tai, som opplever ekstrem suksess med sine Honey Butter Chips. Skagen Fokus fikk være med på børsintroduksjonen og solgte seg ut etter kort tid med svært god gevinst. Ja, det var en rask gjennomgang av hendelsene i mai. Lurer du på hva som skjer i fondene, så anbefaler jeg at du abonnerer på nyhetene våre, så holder du deg oppdatert. Takk for at du så på.